Mix, nå har vi tatt profilbilder for VG. Hvordan gikk det? Morsomt. Morsomt å spille basketball igjen. Ja, har du spilt basketball før, du? Jeg spilte mange år basketball på Ullern. Når man spiller basketball så mye som du gjorde, da blir man jo litt preget av den sporten. Tar du med deg noe i basketen inn i fotballspillet? Ja, det vil jeg si. Jeg spilte point guard, og da var det man skulle styre spillet og den som fører ballen oppover. Og skal dele ut assisten, holdt jeg på å si. Så mye tatt derfra inn i fotballen. Og mange sier at jeg ro med ballen og så videre, og det ikke derfor. Og det jo litt sånn på midten du liker å spille fotball også. Midten er best, det det jeg liker å være. Så får vi se, det kan vel være stor sjanse til å se deg mot Real Murcia? Det skal jeg ikke se bort ifra. Det var morsomt hvis jeg får bli kvitt den lille krampaktige skaden her nå. Ja. Vi sier det, og så lykke til, og så håper vi ikke du velger basket igjen.